It's your boy Tristan here. Now I got a crazy idea. So what I got for today's challenge is some handcuffs and the keys to the handcuffs. So I've been watching too much YouTube and I got this crazy idea of cuffing myself behind my back and using these keys to set me free. So guys, I'm gonna pause the video, I'm gonna have them on me, and I'm gonna drop the key in the grass. So I'll see you when I do that. Guys, so I got the handcuffs on me. I actually never done this before in my life. This is gonna be very, very difficult, but I can do all these to cross the strengthens me. So keys in the grass, so I'm gonna be showing you what I'm gonna be doing with the keys, so let's do this. Oh my God. Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hver dag var en lørdag. Så mange damer er og drikker stopp på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer det på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. La oss ses, alltid fucker bare kjør. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer det på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Okay guys, part 3, because my camera keeps cutting off. It gets annoying because of this hot weather apparently. So still got the handcuffs on and the keys. So guys, Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hver dag var en lørdag. Så mange damer er og drikker stopp på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer det på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. La oss ses, alltid fucker bare kjør. done and done. So guys, if you enjoyed this video, please smash that like button and that subscribe button and the post notification button so you know when your boy GWT upload. And if you are new, just hit that subscribe button. And I'll see you guys later.